Og gangen dine er nesten som du gjør også. Du starter med en varm kjele med ganske mye olje, og her har du i da hummerskallene. Og jo finere de er knust opp, desto bedre er det. Og nå skal vi få toastet disse skallene mens vi rører. Passe på at det er godt med bevegelse, så at vi ikke brenner noen steder, for her er det ganske varmt. Når hummerskallene er gode og røde, så har vi klart å ta neste skritt, og da tar vi grønnsakene. Vi skal ha i litt gulrot, litt hvitløk, et par knuste fedd, litt purre, og litt grann fennikel, som gir en utrolig god smak til hummeren. Mange liker å ha i litt grann tomatpuré for å få litt mer farge. Viktig å få frest tomatpuréen om du bruker det, eller så vil det bli en sånn litt metallisk råsmak som du ikke vil ha. Og da har vi kommet dit til at vi skal flambere. Og da må du bruke et brennevin som holder 40% eller mer. Da tar du lettere fyr. Bruker du noe på 30-tallet, så blir det flammer, men du får ikke ordentlig gang i det. Noen bruker cognac, men du kan også bruke en pastis, altså et anisbrennevin, som smaker nydelig sammen med hummeren. Mengden, ca. 1 dl. Så er det bare å fyre opp. Og da er det egentlig bare å vente på at flammen gir seg, og det kan jo ta litt tid. And it burns, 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 in a ring of fire, in a ring of fire. Blir varmt her.